har det gått et år siden jeg installerte Arida Pro S12 i båten min. Og nå har jeg fått erfaring med hvordan det er. Jeg slipper kondens på rutene. Badetøyet tørker. De andre tingene inne i båten holder seg tørre og fine. Og for ikke snakke om lukta. Lukta er helt annerledes nå enn det den var tidligere da det var mye fuktighet inne i båten. Så du kan se her, vi installerte vår avfukter bak sofaen her inne. Jeg er kjempefornøyd.